bransjen. Og det er klart det er et veldig stort spenn i dette, så mange barn med hjertefeil har ikke så alvorlig hjertefeil, og har ikke så mye senfølger. Men en ganske stor andel har også det, på samme måte som han beskriver her. Mange er, har angst i seg, og den angsten er ikke alltid så lett å verbalisere for dem. De har en slags hukommelse som kanskje ligger ubevisst, ligger i det kroppslige like mye som i det bevisste. Men er den reell? Ja, det er klart den er. Disse har jo vært gjennom store kirurgiske inngrep, mange av de mest komplekse, vært operert mange ganger. Og selv om det nå går veldig bra, det går mye bedre nå enn for 20, 30, 40 år siden, så er det klart det er en viss risiko i dette, og er ikke minst en veldig voldsom opplevelse. Ikke sant? Noen puster for deg, noen sørger for at hjertet ditt slår. Thomas Johnsen har helt rett i at det burde vært mye mer en tverrfaglig oppfølging av disse, hvor også det mentale, psykologiske tas mer integrert med i behandlingen. Og det er jo litt slik at helsevesenet er blitt veldig sånn industrielt organisert, hvor man skal tenke at alle skal gjennom en slags sånn samlebånd og komme ut som en slags reparert maskin. Og det hjelper, sånn kan det være for noen ting, men for denne pasientgruppen som har så sammensatte problemer, så må man ha mye mer helhet i tilnærming. Så det blir da flere leger som må inn? Ja, det burde nok kanskje vært, om ikke flere, så i hvert fall andre, en annen tenkning rundt det, og et større samarbeid med andre faggrupper. Og kanskje også mer at det er noen som har et slags hovedkoordineringsansvar, som han også er inne på, at det er en kontaktperson for dem gjennom langvarige sykdomsinnleggelser. Altså, du har Vegard Brunbjelle.